Du vil boykotte Satan. Du vil ikke ha noe med ham. Du bare sier, jeg hater deg, Satan, i Jesu navn, og alt det som er ditt, jeg kaster det, jeg vil ha det ut av mitt liv, jeg hater det, hvert eneste fiber på min kropp, hater deg, hvert eneste hår på hodet, hater deg, Satan, jeg er imot deg, jeg hater deg, du skal brenne i helvete, jeg vil ikke ha noe med deg å gjøre. Da er du en råtass. Så lenge du kan stå opp, og begynne å lage problemer for Satan. For eksempel, mennesker i byen, de kan ikke elske, de er full av hat og bitterhet, for Satan har gjort det sånn med dem. Satan har ødelagt deres liv. De er i et torturkammer. Demoner påvirker menneskets tanker, sånn at alle de negative tankene du har om deg selv, at det er ingen som liker meg, jeg er dum, jeg gjør bare feil, jeg er bare uheldig, jeg er bare fiasko, jeg er no deal, jeg gidder ikke å leve mer, alt er bare æsj. De tankene der er ikke dine, min venn, det er demonisk.